Gymbros podcast har nå inngått et samarbeid med Gymgrossisten, som har Norges kanskje største utvalg av både treningsprodukter og høykvalitetskosttilskudd. Med koden Gymbros får du 15% rabatt på ordinarie pris på hele sortimentet. Altså, du får 15% rabatt på ordinarie pris om du bruker koden Gymbros når du sjekker ut hos gymgrossisten.no. Tim? Yes? Fy faen, du har... Du har forbedret deg nå veldig siden siste sitte. Takk for det, takk for det. Det ser jævlig bra ut det jeg har sett på bilder i hvert fall. Ja, jeg håper jo å vise frem det bildene viser i morgen. Absolutt. Vi har jo selvfølgelig gjort forbedringer siden sist, og det er jo det at man ønsker. Og du har ikke trent bein? Jeg har ikke trent bein på 8 måneder. Det har vært en beinøkt i måneden hvor det bare er for å holde blodet gående, og resten har jo gått i overkroppen. Og det er jo det vi ville. Dommerne sa jo det også, at her er det ubalanse, og vi trenger å legge på oss i overkroppen. Og bryst hovedsakelig har jo vært et veldig svak punkt for meg. Det er jo noe jeg har fått veldig mye hjelp med, både av Heidi blant annet, har vært veldig, veldig, veldig på der med å hjelpe meg der. Og endringer liksom gjør hvordan jeg trener bryst og hele den teknikken der og få frem der. Altså, nå er jo vekta gått 4 kilo over enn sist, og jeg har ikke lagt meg en centimeter rundt beina, så det må jo ha gått i overkroppen. Altså. Ja, ikke sant. Det ser ut, nå sa du vel i stad at du hadde litt dårlig oppkjøring sist gang, men ja. Formen din denne gangen, i hvert fall hva jeg har sett nå, er jo noe helt annet enn det du viste på scenen i hvert fall sist gang. Jeg fikk jo høre liksom 5 uker ut at formen er bedre allerede da enn hva den var på scenen sist. Ja. Blant annet av Heidi og Silje og coachene mine og alle sånne ting, så det gjør jo at... Jeg blir jo mer trygg på prosessen og trua på det vi gjør da. Men det er jo også første gangen jeg var på sist. Man treffer jo aldri spikeren på hodet første gangen. Men var du i bedre form før dagene før, eller nei. Ukene før, eller? Tingen var jo det at med høydeklassene, vi var jo usikre på høyden min. Ja. Og det, når jeg er usikker på høyden, så varierer det jo ekstremt mye i hvor mye vekt jeg kan ha på meg da. Ja, ikke sant. Så vi var jo nødt til å kjøre, formen var jo helt grei til Sandefjord, følte jeg. Selvfølgelig kunne det vært veldig mye bedre, men vi var jo nødt til å kjøre en uttørking og en faste i 26 timer før, fordi vi var så usikre på høyden. Så jeg kom jo til Sandefjord her uten å spise og drukke på 26 timer, og går til innveiing, og så finner vi ut at plutselig at jeg kunne veie da 3,5 kilo mer da. Så jeg sto jo her pannekakeflat. Hadde ikke hatt noe, den peak weeken var jo basically bare å ligge så lavt som mulig og prøve å få av mest mulig. Og så selvfølgelig når du ligger lavt så lenge, så var det umulig å få fyr i muskulaturen og karbe opp og pumpe opp til dagen, så det var jo katastrofe, rett og slett. Ja. Og det er jo ikke, jeg er ikke stolt av det vi viste frem. Jeg skylder ikke på noen andre enn at jeg burde visst bedre. Kjent kroppen litt bedre, med tanke på at jeg har holdt på en stund, og jeg burde liksom vite at i hvert fall vektmessig, at vi burde vært lavere kanskje tidligere enn vi var, men vi lærte jo noe da, og det har gjort det veldig annerledes denne gangen. Ja. Det er vanskelig det første gangen, for du har jo aldri gjort det før, ikke sant? Du vet liksom ikke helt hva du går til, og i hvert fall med tanke på at du ikke var sikker på høyden din, og det er en det er også en ting, for veldig ofte så er folk veldig sikre på høyden sin, og så kommer de her og måler inn, og så viser de noe helt annet enn hva de egentlig tror da. Det er akkurat det. Så, og vi prøvde å redde inn til Classic, som var 2 uker etterpå. Og da gikk det plutselig andre veien, at vi prøvde å fylle ut, og det fylte ut for mye, og endte jo med å svette veldig mye på scenen da. Så det ramte litt over, og lærte jo selvfølgelig ting av det også, noe som vi har tatt til betraktning denne gangen der. Men nå er jeg også under en ny coach da, så det er jo litt annet. Ja. Så du er jævlig klar for revansje da? Veldig klar. For det meste så er jeg bare veldig klar for å vise frem at jeg har noe her å gjøre. For at jeg har jo selvfølgelig, alle som kjenner meg vet at jeg tviler veldig mye på meg selv. Selvtilliten er ikke akkurat høy gjennom året. Men så derfor er liksom illen i magen er veldig på det at jeg må vise frem at jeg er bedre enn det de har sett. Og det... Frem til i går kveld så har den tanken vært veldig spikret i hodet. Fikk litt angst i går kveld, veldig stresset, sleit litt på å sove.
Men I dag så vi oppe, Nikkeren, så ja. Jeg klar. Ja. For å si det rett ut, du ser jævlig bra ut. Det betyr masse. Ja, formen kunne ikke vært bedre, tror jeg. Eller, formen kan alltid bli bedre, ja, men det ser helt top-notch ut, altså. Takk. Det jeg tenkte jeg skulle spørre, du sa det var så godt som ingen beintrening. Ja. Men økte du samtidig vad ska jag säga volymen på överkroppen eller var det kun det att på en måte kroppen fick vilt eller du fick bättre restitution på grund av ingen benträning eller? Alltså programmet blev ju jag tog ju rätt och slett bara benträningen ut och istället för den dagen så jag gjort om på hela planen att jag har då de svagpunkterna som för mig följer är då var ju uppenbart bröstet och ryggpartiet och försökte ha jag hade bröst tre gånger I uka. Så det har vært veldig mye volym der, eller tre ganger I løpet av en splitt da. Jeg kjører jo en 13-dagers splitt, ja. Så I løpet av den splitten så har jeg kjørt tre ganger da. Så, og har rygg to ganger. Så det jo veldig store muskelgrupper, og det jo liksom for brysttreninga spesielt da, så har jeg måttet gjøre en litt variasjon av at jeg har den ene dagen hvor det litt mer fokus på de kanskje mer tekniske øvelsene, litt mer klem og fil og andre dager som har vært mer fokus på volymet og dytte litt mer vekt. For problemet mitt veldig lenge var det med kontakt, og slite med kontakt, for jeg har veldig dominante skuldre. Skuldrene tar veldig fort over I alt jeg... Samme som Jostein, har jo snakket mye om det på podden. Ja, så det, og det jo, han vet jo det sikkert også, det umulig å prøve å ta ut skuldrene dine I aktivering når det kommer til push, og det har vært en lang, lang prosess med å bare fjerne det elementet og bare fokusere alt på brystet. Da, og det har betydd at selvfølgelig bytte øvelser og la egoet ta en hit og senke vektene og fokusere på å bare ha den kontakten gjennom hele øvelsen. Ja. Var det jævlig vanskelig å få til det? Ja, altså... Eller frustrerende, kan jeg se på meg? Veldig frustrerende. For at, altså, du vet ikke... Det derfor jeg har fått hjelp av sånne som Heidi for eksempel, som kan det her til punkt og prikke, med at jeg kan gjøre en ting riktig, og hun kan se og føle at jeg gjør en ting riktig, men jeg kjenner det ikke selv. Så det aktiveringen skjer, men jeg er ikke der selv. Det ikke som hvis jeg ror eller tar en leggpress eller hva det da kjenner du det brenner. Jeg kan kjenne det begynner å brenne I brystet, kanskje på de siste repetisjonene, men når du allerede gjør 10-12 reps og du ikke føler det, så det vanskelig å vite om du gjør noe riktig. Da. Så det har vært så mye teknikkbygging og valg av øvelser og sånne ting, og det gull for å ha Heidi der og blant coachen min og sånne ting. Da. Så. Mm. Men som nå da, når du på en måte har blitt vant til dette, nå går det helt greit å få... Nå det fint. Nå, altså, og derfor jeg så sykt spent. Og det rart når du sitter her på konkurransedagen og allerede tenker på off-season din og neste show. Jeg allerede I 2025 og klar. Og jeg er så gira på med alt jeg har, ikke både lært næringsmessig også, fordi jeg veldig sånn plain når det kommer til å spise mat. Det mikro, altså havregryn med vann, kastet I mikroen I 2 minutter og bare spise liksom. Det, du helt fornøyd med det. Ja, jeg veldig plain der, og etter jeg møtte da June, kjæresten min, så har vi åpnet litt tankene mine til litt mer variasjon I maten da, som gjør at matlisten jo oppe her. Og, det lov å spise mat og smake bra. Ja, det det. Jeg hadde alltid tenkt bare kylling og ris, kjøttdeig og ris, ta litt krydder på, bare goffe ned, litt ketchup kanskje, ikke sant? Bare dytte ned. Men det en verden av forskjell for meg som sitter og spiser her nå, og nå det sånn at jeg koser meg med maten. Det kan være, bare litt bær på havregrynen gjør at jeg, ikke sant, sansen jo helt og flyr, ikke sant? Så, Jeg så spent. Ja, det helt sykt. Og med liksom det kombinert med der, at jeg har noe veldig god idé av hva jeg kan spise, og hva som innenfor å ha I matplanen, og vet at jeg klarer å spise mye nå, noe som jeg ikke en stor spiser egentlig, jeg ikke så veldig glad å spise, men nå vi jo fint klart å pushe rundt 6000 kalorier I høyukene mine nå liksom, og det ganske mye. Nå jeg vant til å bare kanskje spise maks 4 før. Og da det relativt ren mat? Ja, da, altså nå vi har spist nå I oppkarbinga, så har vi spist 3 kilo potet om dagen, 250 gram ris, 300 gram havregryn, det jo 1000 gram karb om dagen, og det går jo ned. Ikke at jeg skal gjøre det I off-season, men det gir meg I hvert fall en indikasjon på at det jeg gjør med maten gjør at det så mye lettere å spise, og jeg spiser mer enn jeg tror. Altså etterpå ser jeg på det, så tenkte jeg, spiste jeg alt det der på et kvarter liksom?
Før så hadde jeg ikke sjans. Men det forskjell nå i peak week og off-season. Absolutt. Off-season, da blir matlei. Absolutt. Men det som også, det sånn, jeg tenker bare alt det her kombinert med den nye treningsstrukturen jeg har, og hvor liksom koblet sammen jeg føler meg med treninga og spisinga nå, så jeg så sinnssykt spent på off-season igjen. Jeg så sinnssykt spent på å gjøre de forbedringer jeg må til neste sesong. Det som blir neste høst, eller høst 2025 da, så veldig, veldig spent, og det gjør meg sinnssykt gøy, og det merkelig å sitte her på konkurransedagen og tenke allerede på det skal jeg i off-season. Jo, men det er egentligen det du skal gjøre, for det er jo det, er det som veldig få egentligen gjør, ja. Men det er jo da egentligen, det er jo da forbedringen blir gjort, ja. Til neste gang, og jeg kan tenke meg nå at du gleder deg til det i og med at du brukte da lang tid på bare sånn, og finne den kontakten med brystet, ikke sant, og finne ut av det, ja. I stedet for å kunne gå rett på off-season, ja. På en måte da, eller en produktiv, ja. Off-season da. Ikke sant? Så det kan jo egentlig, altså teknisk sett, hvis du tenker på det sånn her, jeg gikk av sesongen min i september 2022, litt flyttegreier og sånne ting, så jeg hadde litt problemer med å starte off-season min, men jeg startet den i, ja det blir jo da, egentlig mai 23 startet off-season. Vi har egentlig bare hatt en 6 måneder off-season, og det vi har klart å gjøre på 6 måneder er sinnssykt, altså for meg da, så er det sinnssykt. Ja, ja, ja. Men de forandringene du har gjort i fysikken er sinnssyke. Det er jeg setter veldig pris på det. Du har faen stoppet altså. Men hva var det jeg skulle si? Jo, du sa i sted at du ligger veldig nært vekta nå. Vi vekken som jeg jo 90 kilo, og jeg målte inn på 1,79 sist, som betyr at da det 90. Skal liksom prøve å strekke meg nå, jeg tror vi vil få ned, jeg ligger 700 gram unna. Så det er ikke, det er ikke, ja, ja, er så det er ikke hele verden. Har fortsatt litt midler vi skal bruke for å kanskje klare å pushe ned litt. Litt vann og sånt skal manipuleres, så jeg har jo hatt tørke nå siden vi startet vannkuttet nå i morges klokka 10. Ja. Så jeg har jo troet på at det går, det er ikke det. Men jeg har vært litt stresset, men nå har jeg sett liksom med hele dagen at det bare går ned og ned og ned. Og vi vil jo være så nærmere grensen som mulig, for at formen er helt grei akkurat nå, og fylden er der fortsatt. Så jeg bare, så lenge vi bare kommer på 89,9, så er jeg stålfornøyd. Kommer du til å karbe noe særlig mer nå? Ja, vi kommer til så fort innreggen er ferdig, og vi er klar der, så blir det biff og poteter, kål og salt. Og så blir det litt i morgen, litt sen på lukken når vi står på morgen, men det meste er gjort. Nå har jeg spist 6000 kalorier 2 dager i strekk, og så hadde jeg en normal dag. Du koste deg da, ja. Det var litt tungt når du kommer på den, når du har spist 2 kilo poteter, og det er på den siste kilo, da begynner det å bli litt tungt, men bedre enn null karb, som det har vært i 4 dagene før, så ja, med tanke på formen din, så må du ha kjørt rimelig hardt til tidlig. Altså, vi hadde det veldig, det gikk veldig fint veldig lenge. Ting gikk akkurat som det skulle, veldig lenge, frem til sånn rundt 2 uker siden, så da begynte vi liksom å stille ned ganske kraftig da. Så vi har ligget, det har gått ned fra vi startet, jeg tror det var på 3,7 i november, og rundt januar så tror jeg vi havnet rundt 3000, så har vi ligget på 3000 sånn til omtrent 4 uker siden. Da har vi senket ut til 2,5 da, så 2,5, 2,7, da er vi litt sånn høyde over laddagen. Så jeg er veldig fornøyd med måten jeg har gjort det på, for jeg har ikke endt om å bli, du vet, noen ganger så kan man kjøre preppen litt hardt og ender opp med å være helt gruset hele veien og ikke klare å trene, og jeg har hatt kjempebra økter og fått gjort det jeg skal. De siste 4 ukene har selvfølgelig vært veldig tungt for hodet, det er sånn det er, men altså, som jeg sa til, som sier til coachen alltid, det er liksom sånn, når vi starter samarbeidet her, så er det, jeg legger 110% tillit til det du sier. Sier du jeg skal hoppe, så spør jeg hvor høyt. Vi sier jo jeg skal spise, jeg hater sopp for eksempel. Han la inn sopp i matplanen min. Jeg sitter der og tygger den der fanskapen, sånn at jeg liker det, men ser om jeg ikke gjør det. Og, nei, altså, jeg er bare virkelig villig til å gjøre absolutt alt som må til for å stå der vinne nå. Og det er liksom sånn, det er sånn, det er helt ok med at jeg kjørte i hodet og kjørte fysisk i de siste 4 ukene. Det er helt greit. Er du i form, så er du kjørt. Ja. Da er du kjørt. Og det hardere er, jeg merker at jo hardere ting er, desto hardere jobber jeg også.
Og det merkelig, det som at du liker litt å lide da. Det, yes. Lidelsen gjør yes. at det artig. Og det... Men det det, det jo nettopp den greia det som skiller de som faktisk blir gode. Ja, jeg har hørt det, det mange som mange sier, og det, jeg tenker det ikke sånn at jeg altså alle prepper jo hardt, og alle gjør jo sitt aller beste, og det jo utrolig mange gode atleter som omkring, og det jo, jeg bare prøver å gjøre ting så perfekt som jeg klarer. Og om fysikken tilsier det etterpå, og du vet som jeg sagt til folk, at det her er fortsatt starten av det jeg driver med. Jeg har lyst til å konkurrere til, altså til det ikke går lenger. Hvor gammel er du? Blir 29, eller jeg ble 29 nå på tirsdag. Gratulerer. Jo, takk. Så det jo, jeg har jo holdt på med liksom aktivitet hele livet mitt, med alle typer sporter, og spilte ishockey og fotball, basket, alt mulig rart. Og så begynte jeg med vekttrening sånn jeg var 19. Så begynte seriøst å kanskje tenke på det med konkurrering og sånne ting for ja, 3-4 år siden. Og tanken min etter jeg konkurrerte sist var at rett og slett bare at jeg elsket hele opplegget, og den der sinnssyke fokus jeg får på ting, som at ingenting annet betyr noe. Det gir meg så mye annet enn bare liksom, å, her er jeg ser bra ut liksom, står på scenen. Det er alt annet det gir meg, og det som jeg har sagt, at jeg har lyst til å holde på med det her til så lenge kroppen tillater, da. Og det, derfor sier jeg at det her er starten, og selv om vi kanskje leverer en bra pakke i morgen, så jeg er aldri fornøyd med det som er der, og det, jeg vil bare fortsette å forbedre meg, derfor jeg også tenker på off-season og tenker på neste show der igjen, og liksom vil bare bli bedre. Det, men det tror jeg er jævlig lurt å tenke sånn, for da har du på en måte veien utstaket allerede. Ja, det holder meg sulten. Det, ja, ikke sant? Setter jeg meg mål som at det her er liksom, her er stoppet på en måte, og så setter vi et nytt inn etterpå. Det gir ikke meg like mye. Det å være stålfokusert på liksom det, ja, selvfølgelig, lyst til å ta EM nå, se hvor vi måler oss opp der, men i bakhodet mitt hele tiden så spiller det bare, ok, vi skal jage pro card, vi skal videre, som jeg sa også. Og da er det NPC, pro card er NPC. Ja, stemmer. Ja, og som jeg sa til Heidi her i går, det er første gangen jeg har sagt det høyt, og det er at jeg har lyst til å stå på en Arnold og en Olympiascene en dag. Og når det skjer, det vet jeg ikke, men det er det vi jager. Og med den gode gjengen jeg har rundt meg, som er så sinnssykt flinke til å drive med, Heidi, Silje Stelander, coachene mine, alle andre atletene jeg har rundt meg, som jeg drar inspirasjon fra, jeg kunne ikke hatt en bedre mengde med folk rundt meg som har hjulpet meg, spesielt nå, med, ikke bare med posering, men også jeg er alltid åpen for kritikk, alltid åpen for å lære, jeg kan alltid lære noe fra det, ta noe fra det noen forteller meg, og jeg er så glad for at det er så mange som er villige til å si de tingene som jeg trenger å høre, og det gjør at jeg blir bare mer og mer gira over alt sammen, så ja. Hvem er det som coacher deg? Kenneth og Monica Foss. Det er Kenneth og Monica. Mm. Ja. Mm. Så har frøkene har jo en liten finger i alt sammen, og hun er jo coacher også fra toppform, så hun har jo en litt sånn finger opp i hva jeg driver med. Og, ja. Men du har ikke noe problem med det å bare helt utlemne deg til andre og la dem styre? det er helt ok. Det er liksom, hun stoler jo selvfølgelig på dem, og vet jo hvordan de opererer og sånne ting, og det og hun vet at jeg gir ikke tilliten min bort veldig lett heller, så det at jeg har gitt dem tillit, jeg var jo med dem en sesong som delegat når de holdt på noen forrige sesong, og fikk jo liksom være med på seringstrening og se hvordan de driver på, og det jeg trengte som jeg ikke hadde tidligere, var noen som ser meg jevnlig og kan gi feedback basert på det de ser da, at det ikke bare er et bilde eller sånne her ting, for at ja, et bilde kan si mye, jeg kan se ut som en superstjerne på et bilde, men så ser du meg in the flesh, og så er det ikke helt det samme. Det er noe helt annet. Og det, jeg er liksom ikke, jeg trenger den feedbacken som er in person, og det har jeg fått nå, og det har jo gjort at for vi har jo møte hver søndag hele sesongen, og det har gjort at liksom, jeg bygger bare mer og mer tillit til det vi driver med, for at jeg får den oppmerksomheten jeg trenger da, den riktige oppmerksomheten, og det er ikke, som jeg også sier, det er
jeg har ikke lyst på ros, jeg har ikke lyst på alle tingene her. Jeg har, det som gir meg mest er kritikk, det er å vite hva jeg kan gjøre bedre. Og det er jo selvfølgelig artig at folk sier fine ting, selvfølgelig. Men det som går inn og blir her inne er som regel kritikken, og det er de veldig flinke til da. Det er de coachene flinke til. Ja. Ja, konstruktiv kritikk er det beste, er det beste man kan få, men man, da som deg, da må kunne ta det til seg også. Ja, selvfølgelig. Ikke bare ha folk som blåser røyk opp i rumpa, ikke sant? Og det er mye av det, vet du. Ja, ja, det er nettopp det. Det er nettopp det. Men det er noe med å luke ut det og ikke kanskje nytte alt for mye på seg. Selvfølgelig skal man ta til seg ros også, men da som du sier, at enda heller å ta til deg kritikk da. Ja, absolutt. Det betyr veldig mye mer for meg i hvert fall, og i hvert fall når det kommer til, det spørs hvem det kommer fra, ikke sant? Jeg trenger ikke kritikk fra mamma eller en kompis, men jeg trenger kritikken fra de som har et objektivt øye og som ser på det her, som klarer å separere meg fra fysikken min og bare si at sånn her er det. Det er jo der jeg vil ha kritikken fra, selvfølgelig. Og det er mange som sliter med det, hvis du hører på den. Jeg har jo mange gode kompiser som har drevet med sporten selv også, og som sier ting, men det er alltid veldig mye fine ting. Og det er sånn, ja, jeg kan jo forstå og sette pris på at du synes at jeg ser bra ut, men liksom, det kan ikke bare være bra. Få høre det dårlige også. Ja, ikke sant. Jævla kult at du heider på bygningen også. Ja, det... Var det planlagt fra begynnelsen, eller ble det bare sånn? Nei, jeg hørte at jeg ble fortalt av Dennis Jensen at grensa var fjernet, vekkgrensa. Og da ble det litt sånn... Jeg har lyst til å prøve å vise en annen side av meg selv. Og det, derfor har jeg også to forskjellige frirutiner. Jeg har ett til Classic, og så har jeg ett til Open. Du har det? Så det er to helt forskjellige rutiner, med helt forskjellig musikk, helt forskjellig kult, for det er så veldig få som faktisk legger tid. Erik Widlund hadde det i fjor på NM, men ellers så er det, og det er jo så kjedelig for oss som sitter og ser på, ikke sant? Ja. At hva faen skal jeg se det nå for fjerde gang, liksom? Jeg vil ikke være den. Og så synes jeg synes det er sinnssykt artig å sette sammen frirutiner. Det er så gøy. Og det er liksom, du vet, hele den preppen her handler ikke bare om meg. Det blir liksom meg og teamet mitt, meg og coachene mine. Mm. Men frirutinen, den er min. Det er mitt. Så du lager det helt selv? Lager det helt selv. Får jeg selvfølgelig input av forskjellige ting. Ja. Når programmet begynner å ta form av hvordan skal vi teste der og liksom sånne her ting. Ja. Men sånn sangvalg og hvordan jeg beveger meg, de tingene er helt meg. Nå har programmet til Open er satt sammen med June, og det satt vi sammen. Vi spilte sangen, og det er en sang som er veldig kjær til henne, som er litt mer sånn, litt mer rocka. I klassiken så har jeg en veldig sånn graciøs slow sang, og Open så er det litt mer futt, og det er litt harde poseringer, så jeg skal prøve å vise to forskjellige sider da, at jeg kan posere hardt og tøft, og kan være myk. Så det blir, jeg gleder meg veldig til rutinen jeg gjør det. Og det som er så gøy nå i just bygningen er at det er bare gode atleter, eller? Ja, ja. Og jeg kan ikke huske det var så mange gode i just bygging. Nei, altså, selvfølgelig med fjerning av vekken, ja. så åpner det jo litt opp. Men det er veldig artig, synes jeg, at vi har, det er så stor variasjon nå i alt som skal stå det. Du har jo Petter Vindenes som dukker opp, som selvfølgelig er en favoritt. Og så har du liksom Patrick Eriksen skal jo stå der, jeg skal stå der, Robin Wester skal jo stå der. Så det blir liksom, det blir veldig mye forskjellige fysikker, veldig mye forskjellige høyder. Det blir veldig artig. Og så er jo alle er jo i god form, og alle har sterke sider til fysikkene sine, som gjør at jeg tror dommerne kommer til å ha det litt sånn vanskelig med å drive og plukke ut hva som er... Ja, for det blir veldig forskjellige fysikker, som du sier. Ja. Men i hvert fall alle utifra bilder ser ut til å være jævlig god form. Ja. Så det blir liksom ordentlig konkurranse. Det blir konkurranse. Ja, det skal bli dritgøy. For nå skulle jeg vel si at byggeklassen er den
beste egentlig på, ja. på hele konkurransen. Absolutt. Det er mange år siden det skjedde sist. Ja, jeg husker faktisk ikke. Jeg husker, dommerne sa jo det at når vi var på, når jeg og Dan var på sist, ja. I høsten 22, så var jo det den tøffeste line-upen de hadde dømt. Ja. Da var vi ganske mange i Classic, da tror jeg vi var 9-10 stykker eller noe sånt nå. Ja, det var noe sånt. Så det var ganske mange, og det, i byggeklassen generelt, du har jo alltid en del i Classic bodybuilding og sånne ting, men... Men både åpen, i åpen nå, det blir jævlig artig. Jeg gleder meg. Ja, det skjønner jeg. Var du veldig tung når du startet preppen? Vi prøvde å holde liksom formen litt bedre denne gangen her. Når jeg startet preppen, den forrige preppen, så var jeg veldig, veldig tung. Nå var jeg 108. Småtjukk? Ja, småtjukk. Det var smeltet iskrem med Michelin-mann som gikk rundt der, altså. Det var ikke bra. Men nå veide jeg 103 når jeg startet. Vi holdt formen veldig bra i off-season, vil jeg si. Og det er noe jeg kommer til å fokusere på å gjøre fremover. For det gjorde jo først og fremst at preppen ikke var så sinnssykt hard. Men også det at jeg følte meg jo 100 ganger bedre som prestasjonsmessig. I utgangspunktet når jeg begynte å trene, jeg veide 63 kilo når jeg var 19. Og jeg 1,79 høy, så jeg jo utgangspunktet veldig, veldig spinkel. Og så første året med trening og sånt, så la jeg på meg 34 kilo. Så jeg var jo oppe liksom i 97 og tjukk, men jeg var sterk, ikke sant? Treningen føltes bra, men du... Jeg merker ikke av det at 90 eller da 103 i off-season er veldig tomt for mange andre, men for kroppen min så føler jeg meg veldig sånn sånn her, så det, men denne gangen her i litt bedre form så føltes ting bedre og treninga går bedre og ja, kroppen fungerer bedre, insulinfølsomheten mye bedre og allting. Absolutt, og det spør du hvem som helst seriøse byggere så sier de alle det samme at prøv å ikke bli for, selvfølgelig skal være en balanse, men det er alltid bedre liksom, å prøve å være litt mer forsiktig i off-season, at du ikke går alt for langt da, med å pushe liksom, 5% man. Ja, og det er noe jeg tar med meg videre, absolutt, for det, når jeg føler meg bedre og presterer bedre, så blir det jo bedre. Og, som sagt, lettere prep. Ikke ha 25 kilo å gå ned. Det er ingen vits, for det skal jeg av igjen, ikke, ja, sant? Ikke sant? Du får bare et helvete. Ja, du kan føle deg så stor du vil og synes at det er kult og alt det der, men det er ikke så gøy når preppen starter og du har 25-30 kilo du skal ned. Ja, det ser jeg. Så nå, denne omgang, da er det altså Sandefjord, Norway Classic. Yes. Og EM. Yes. Og det... De showene her, altså det blir den siste til Sandefjorden, så det er jo jævla kult å gjøre det her. Sandefjorden blir kul. Bra line-up som vi snakket om, og Tønsberg er jeg litt usikker på, det er ikke så mange påmeldt enda. Byggingen er jo fortsatt der, en del som er påmeldt der, men EM er jo det som er det vi sikter på. Det får du kjørt her. Jeg så nivået på VM her i fjor, og det, selvfølgelig VM er litt annerledes, men det er fortsatt resten av Europa. Ja, EM er jo egentlig ofte det beste. Er det det? Ja, ok. Ja. Så det er jo... Ikke det at, ikke for å ta noe vekk fra de her, fra atletene som er her, for de er jo kjempebra dem også. Men det er artig å få måle seg med utlandet og se hvordan man måler seg i utlandet. Selvfølgelig. Så det blir kult. Så, ja. Masse lykke til i morgen. Jeg gleder meg til å se deg på scenen. Det skal bli jævlig gøy. Og gleder meg til å se to friprogram. Ja. Jeg ønsker at alle kunne gjort samme som spiller i flere klasser. Ja, friprogrammet blir, det blir noe spesielt. Det er mitt løfte til det. Kult. Jeg gleder meg til å se. Takk for det. Lykke til, Tim. Tusen takk.